skal lese fra Matteus 17, 1 til og med 9. Seks dager senere tok Jesus med seg Peter, Jakob og hans bror Johannes, og førte dem opp på et høyt fjell hvor de var alene. Da ble han forvandlet for øynene på dem. Ansiktet hans skinte som solen, og klærne ble hvite som lyset. Og se, Moses og Elia viste seg for dem og snakket med ham. Da tok Peter til orde og sa til Jesus, «Herre, det er godt at vi er her. Om du vil, så skal jeg bygge tre hytter, en til deg, en til Moses og en til Elia.» Mens han enda talte, kom en lysende sky og skygget over dem, og en røst lød fra skyen. «Dette er min sønn, den elskede. I ham har jeg min glede. Hør ham!» Da disiplene hørte det, kastet de seg ned med ansiktet mot jorden, grepet av stor frykt. Men Jesus gikk bort og rørte ved dem og sa, «Reis dere og vær ikke redde!» Og da de løftet blikket, så de ingen andre enn ham, bare Jesus. På vei ned fra fjellet ga Jesus dem dette påbudet. «Fortell ikke noen om dette synet, før menneskesønnen har stått opp fra de døde.» Det skjer ikke hver dag at vi blir løftet opp i begeistring. Kanskje frimodig ut som å si vi, men jeg kan si i hvert fall jeg da. Sånn at, men det er ikke bestandig at det blir sånn euforisk begeistring og overveldende opplevelser. Og jeg vet ikke om hvordan ditt gudsliv og din vandring med Jesus er. Om du føler at du går fra opptur til opptur, eller fra topptur til topptur. Men her leser vi i denne teksten vi hørte fra Matteus, at tre av hans disipler fikk være med på en tur på toppen av fjellet. Fikk være sammen med Jesus, og det står i åpningen av denne teksten i Matteus 17, så står det at det er seks dager etterpå. Så at det er linket til en sammenheng av det som hadde vært tidligere. Så denne opplevelsen som Peter og Jakob og Johannes fikk, den var satt inn i en ramme av hverdagen. For seks dager tidligere så hadde vi jo denne herlige bekjennelsen som Peter hadde. At du er Messias, den levende Guds sønn. Og Jesus hadde bekreftet at ja, på deg skal jeg være med å bygge min menighet. For du er klippen. Du er den som folk skal lene seg inn til. Altså ikke Peter, men den åpenbaring som Gud hadde gitt. Og så vet du at det var bare noen vers etterpå hvor Jesus måtte si til Peter at du må vike bak meg, for du har ikke sans for det som hører Guds rike til. Så han hadde jo opplevd virkelig en sånn berg- og dalbaneuke. Og jeg vet ikke hvordan din uke har vært, eller hvordan dagen, eller hvordan sesongen i livet er akkurat nå. Og det kan jo være at du kjenner at livet mitt er som en berg- og dalbane, eller at du kjenner at kanskje enda verre at du er som i en vaskemaskin, liksom, at alt bare går rundt, og du får liksom ikke dette klare synet. Men det at vi kan få erfare at innimellom, helt uforberedt, så kan vi få en opplevelse og erfaring med Jesus, som er så dypt gripende i livet vårt, at det er noe som blir som et brennmerke i våre hjerter. For Peter, han refererer jo tilbake til den hendelsen i Matteus 17. Den refererer han tilbake i sitt brev, at han var på fjellet der en gang. Så det var tydelig at det var noe som hadde satt spor i ham. Vi har ofte vårt bilde av Jesus. De var jo ganske ny i vandringa sammen med Jesus, men de hadde vandret lenge nok
til å både høre Jesus kunne si de merkeligste ting. For noen ganger så var det så ufattelig at de greide ikke å skjønne det og si det som, hvem det som kan si noe sånt? Eller når Jesus møtte mennesker som andre så litt skråblikk på, så kom han med et fangtak der andre trakk seg noe tilbake. Og så kom han med en åpen fang, eller med en hånd som reiste mennesker opp, og ny verdighet ble kledningen deres. Det skjedde noe, de hadde sett noe av Jesus i møte med mennesker. Og så plutselig så fikk de en opplevelse som de aldri kunne ha forestilt seg. Jeg må jo si at det kan jo si noe om mine tanker, men hvis Jesus har vært i en sånn situasjon, så har han sagt at Asle, du står på lista blant de tre som skal få være sammen med meg på fjellet. Så kan det være at jeg får blandet følelser, litt avhengig av de tankene og synene jeg har på Jesus. Jeg vet ikke om Peter var sånn at, oi, nå trekker Jesus meg litt til side seg for noe. Han ga jo meg en åpen korreks. Men kanskje han skal liksom forsterke den, eller fordype den, og skal liksom tale inn og justere inn i livet mitt. Korrigere meg. Er det derfor jeg har gjort det valgt ut for å være tett sammen med Jesus? Eller tenkte Peter, oi, jeg er jo en av de privilegierte. Jeg står på VIP-lista til Jesus. Så jeg skal jo være med når alt skjer, så skal jo jeg være der. Jeg vet ikke om noen slike tanker bevegde seg inn i Peters sitt liv. Men uansett hva som var hans tanke, så tror jeg ikke Jesus hverken hadde en VIP-liste. At det var noen som var mer elsket enn andre. Vi vet at disse tre personene som var tatt ut fikk en spesiell tjeneste. Ikke at de var høyere elsket, men Gud hadde gitt dem en gave som vi har blitt beriket av. Men der oppe på fjellet så fikk de en erfaring av Jesus som de ikke hadde sett noen gang i sitt hverdagsliv sammen med Jesus. Selv om at de hadde sett under og tegn. De hadde fått sett han åpenbart som menneskesønnen. Som menneske Jesus. Og plutselig så fikk de et innbrudd inn i Gudesønnen Jesus. Et møte som var ubeskrivelig. Det nærmeste adjektivene som de kom på, at det har den samme lysstyrken, ansiktet har den samme lysstyrken som sola. Det samme lyset. Fargen på klærne skiftet. Eller klærne skiftet farge. Det ble så hvit som lys. For det åpenbaring av Kristus var så sterk. Og det var vel kanskje sånn at de måtte klype seg i armen når de så hvordan Jesus ble forvandlet. Men det ble kanskje ikke noe mindre da de liksom igjen åpnet høyene og kom kanskje litt over sjokket, og så de, er det ikke Moses, er det ikke Elia som er død for lenge siden? Er det ikke de som går her og samtaler sammen med Jesus? Der på fjellet så ble tiden viska ut. Gud kom ned. Åpenbarte seg. Er dette noe som Jesus kan gjøre for oss? Vi leser ikke om flere slike hendelser, men vi leser om en Paulus som ble rykket opp i himmelen,
kom inn i den tredje himmel. Han fikk høre ord som han ikke kunne tale ut. Det at du og jeg kan få en personlig berøring av Jesus. Det eneste som disiplene gjorde, disse tre, det var at når Jesus sa, kom, bli med meg, så valgte de å si, ja, Jesus, jeg blir med deg. Det var det som disiplene gjorde. Hadde ingen forhåpninger om at det skulle skje. Og jeg blir jo både forundret og ikke forundret at Peter i dette guddommelige møtet, der hvor Jesus går og samtaler med de gammeltestamentlige skikkelsene, så får Peter seg en tanke at nå kan vi jo bygge hytter. Vi kan bygge tre stykker. En til deg, Jesus, og en til de andre. Fisken tenkte at nå er det tid for å bygge hytte. Her ønsker jeg å være. Det kan jo være for at løvhyttefesten var i nærheten. At det var dette som gjorde at hyttene og tankene på hyttene kom i tanke for Peter. Men jeg tror også det sier noe om at her er et sted som jeg ønsker å være. Jeg ønsker å bevare dette øyeblikket, denne opplevelsen, denne erfaringen, hvor jeg blir rykket ut av min hverdag. Hvor mine utfordringer, hvor mine problemer, de bare visner hen, og så lever jeg sånn i en kapsel, der hvor tiden og kreftene i tiden ingen påvirkning har. Og det å få være der, i denne bobla, sammen med Jesus. Noen tenker jo at dette må jo være den ultimate drømmen for oss troende. Å få leve i denne bobla. Gå ifra den ene Guds erfaringen til den andre. Hvor den ene bare blekner og den andre styrker seg. Men så vet vi at våre liv, om du har vært en troende i mange år, så er det ikke sikkert at du kan skrive i din troshistorie, i din vandring med Jesus, at du har mange slike høydepunkter. Men det kan være noen få som har blitt som en merkestein inn i livet. Det er ikke sikkert at du har fått sett Jesus som forklaret som Guds sønn. Men det kan være at det har skjedd noe der du ble overbevist. At du bare vet, at du vet, at du vet at jeg er et Guds barn. Jeg er elsket av Gud, akkurat sånn som jeg er. Og at han kommer med sin bekreftelse. Og i det Peter åpner bunnen og snakker om hyttebygging, så bryter himmelens Gud inn. Det kommer en sky som bare dekker hele området der oppe på fjellet. Og mens Peter snakker, så bryter Gud han av og sier at dette er min sønn. Dette er min sønn. Den elskede. I ham har jeg min glede. Hør ham. Der på fjellet så åpenbarer Gud seg. De får høre Guds røst. Disiplene sin reaksjon var at de kastet seg ned med ansiktet til jorden. Det kan jo være at de kjente at bibelverset fra andre Mosebok poppet opp i dem og sa at om noen ser Gud, så kan han ikke leve. At det var derfor de falt med ansiktet ned.
i redsel for sitt eget liv. Men mens de lå der i redsel, i utrygghet, i møte med det overnaturlige, som blåser både fornuften og forstanden kanskje bort av og til, så kom Jesus til disiplene. Så sa, vær ikke redd. Vær ikke redde. For det kan jo være at når du og jeg møter det overnaturlige, så blir vi utrygge. Hvordan skal vi håndtere dette? Når vi blir utrygge, så er det veldig lett nært på at vi kan bli redde. Og jeg vet ikke hvordan du reagerer når du blir redd. Det kan jo være mange måter vi reagerer på. Noen kan trekke seg inn i seg selv. Andre vil gjøre seg større enn den han er. Skumlere og legge litt ekstra på. Vi kan reagere på forskjellige måter. Men Jesus kommer. Frykt ikke. Det at du og jeg får gjøre våre erfaringer med Gud, det gjør noe med oss. Og hva var det Gud gjorde der på fjellet? Det første som Gud gjorde, det var at han bekreftet sin sønns identitet. Han er min sønn. Tenk deg å få høre Gud hviske, tale inn i ditt liv. Du er min sønn. Du er min datter. At min identitet er at jeg får være barn av Gud. At det kan være med å forme min identitet som en troende. At det kan være med å forme den som jeg er. For vår tyngdepunkt kan lett forskyves. At vi kan ha identiteten i hva vi gjør, i stedet for hvem vi er i Gud. Jeg har kjent det selv på kroppen. En av de største nedturene jeg har hatt i mitt liv var i 2009. Da hadde jeg sagt opp en menighet jeg var, at jeg skulle bruke mer tid med familien. Jeg opplevde at det var riktig, opplevde at det var edelt, at jeg skulle gjøre det, for jeg var mye på reise, og jeg ville være mer tid sammen. Men da var det som et teppe som ble trekt under mine bein, og det hullet som var der, det var mørkt. Det var svart. For hvem var jeg da? Ikke var jeg lenger ansatt i noen menighet. Ikke var jeg i aktiv tjeneste. Og så kjente jeg at hele tyngdepunktet mitt lå i min identitet. At jeg var pastor, at jeg jobbet i menighetsarbeid. Hadde gjort det de siste 20 årene. Eller fra 91. Så det var 18 år. Og så plutselig så ble det rykket. Og så måtte jeg gå en helt ny runde med meg selv. Og en kjenne hvor lett denne kampen er. At jeg vil vise at jeg er noe for Gud. At jeg får til noe. Og så ønsker jeg at han skal bekrefte meg. Også på grunn av det jeg gjør. Men det er jo godt at det ikke er sånn. Ja. Men det å få erfare at vi blir bekreftet fordi vi er.
At vi Guds barn. At han har sin elsk på deg. At han elsker deg. Og det også kanskje den naturlige kjærligheten vi har til våre barn. Så. At vi elsker ikke fordi de var veldig flinke på skolen, eller hadde rommet sitt bestandig ryddig, og var bestandig snill mot mamma og pappa. Men vi elsker dem fordi de barna våre. Gud har gitt dem som en gave, at vi kanskje også kan lære noe av dette i vårt møte med Gud. Det å vite at vi elsket. Og jeg tror at det dypest sett, den lengselen som vi alle har, blir sett og blir elsket. Og det å vite at Gud gjør det, og at han gleder seg over deg. Kanskje sa han, utøver Stefania 3,17 over deg. Denne Guden som er en helt, som jubler over deg. Som gjør de dansetrinnene som ingen andre har sett før. Over ditt liv i pur glede og begeistring over at du får være hans. At han har fått et så fantastisk barn som deg. Enn om det glimtet kunne ha skint igjennom de speilene som vi speiler oss med. Inn i våre liv. Og så ser vi at etter at Gud hadde bekreftet oss som både barn, at vi var elsket, at han hadde sin glede i oss, så tok han også og bekreftet ham og myndiggjorde Jesus og sa, hør ham! Lytt til det han har å si! Og noen ganger så er ikke Jesus en person med mange ord. Men han kunne si de enkle ordene, følg meg. Og så plutselig gjennom disse ordene, så åpenbarer det seg et helt nytt landskap for ham. Teksten den avslutter at når disiplene løftet blikket, så de Jesus alene. Jeg tror også det kan være en god indikasjon på en sunn åndelig opplevelse. For hva er det som står igjen etter opplevelsen? Personen Jesus. Var ikke skyen, var ikke de gamle testamentene, profetene og skikkelsene, men det var Jesus som stod igjen. Og jeg tenker, hva er det som står igjen etter vår opplevelse? Hvor lett kan vi ikke falle i grøfta? Og så kan vi unna dyrke. Oi, vi må gjøre det på den måten. For at vi skal få erfare akkurat det. Og så begynner vi å trakte etter opplevelsen. Hvor mange er ikke som å sprunge fra konferanse til konferanse for å erfare det nye som skjer. Mange har valfartet verden rundt for å erfare det som skjer på ulike kontinent bare for å få tak i det siste Gud gjør nå. Så søker de opplevelsen. Søker de erfaringen i stedet for å søke Kristus. Paulus han advarer menigheten i Rom og sier at de elsker det skapte framfor skapere. Og det er også en fare for at vi også kan hause opp det Gud har skapt, eller det mennesker har fått til, og det mennesker har blitt brukt av Gud til. Jeg vil oppmuntre til å se at det er Jesus som sitter igjen. At det er Jesus som er tyngdepunktet. At det er Jesus. Og at det ikke er vi som skygger for det som Jesus har gjort.
på Jesus sa det utrolige. Ikke fortell det her til noen. Når vi skulle gå ned fra fjellet. Ikke si det til noen. Wow. Tenk deg å holde på dette da. Det ser nok noe ut ifra de som hadde vært sammen som han. Og Peter han greide ikke å holde igjen når han skrev sitt brev. Men det tydelig at Jesus han var ikke ute etter å få den type spotlighten på seg. Men de fikk en erfaring, en opplevelse ut av dimensjonene inni deres hverdag. Så min oppmuntring til dere ikke noe at dere skal søke opplevelsen på fjellet, men at dere skal lytte når Jesus sier, følg meg, kom, bli med meg, og velge å ta disse skrittene, selv om ikke vi vet helt hvor det ville føre oss. At ikke står at bli med meg på fjellet, så skal du få et kokkekurs, eller få en opplevelse i hvordan du skal gjøre ting, men bli med meg. Og så gjør vi litt som Abraham. Han hørte kallet, og så gikk han ut, men han visste ikke helt hvor han skulle hen. Så blir det at vi må stole på han som sa, kom, bli med meg, bli med meg. Og vi vet aldri hva han vil åpne bak de dørene. Så la oss som menighet være i bevegelse til Kristus. La oss som troende være forenet med Kristus og hans interesser i denne verden. Amen. I dag er det dette et nadverdsbord. Og før vi kommer inn mot nadverd, så skal vi synge en sang sammen, så Kristin vil lede oss i det.